vaskemaskinen. Du må huske å sette støpselistekontakt nummer 2. I stedet når jeg var nede, så sto støpselistekontakt nummer 3. Og den går til mitt rom. Ok. Ja. Ja, men altså, ikke tenk på det. Det gjør ingenting. Men bare husk på det neste gang. Sant? Ja. Nei, men beklager. Jeg visste ikke. Ja. Fordi det blir litt dyrt hvis jeg skal betale for din vasko. Og, ja. Ja. Nei, men det skal ikke gjenta seg. Så.